Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår Far og Herren Jesus Kristus. Hvis noen trodde de hadde satt på en Eurovision-sending, så kan det være rett, for det var kjenningsmelodien til Eurovision vi hadde. Men vi er ikke ute i Europa, vi er her i Sagene kirke. Og det er lørdag morgen, og vi skal samles i bønn, tekstlesning og stillhet. Dagens tekst leser vi fra 2. Korinterbrev, kapittel 4. Gud som sa, «Lys skal stråle frem fra mørket. Han har også latt lyset skinne i våre hjerter, for at kunnskapen om Guds herlighet i Jesu Kristi ansikt skal lyse frem.» Gud har latt lyset skinne i våre hjerter. La oss be, og da ber vi med bønnen som Rolf Jacobsen har skrevet fra salmeboka vår. La oss be. La meg eie bare et lite hjerte som hos et barn, og øyne og hender som et barn. Bekymring alle dager og jevn savn kan du la meg bære, men ikke mismot Gud. Så gi meg bare et stille, ungt hjerte, så jeg kan kjenne sevjens vilje under barken og høre vårens skritt bak fjellene, men ikke avmakt Gud. Om jeg har noen å være hos som ikke vender seg bort, for jeg har så langsomme ord og ingen glans i mine hender. Et stille naken hjerte som hos en mor, og en lydig undrende over meg hver dag. La oss tenne lys og legge fram for Gud det vi har på hjertet. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skylder. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren, i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Da synger vi sammen til avslutning. To vers fra salme nummer 687. Nå lovsyng Herrens navn.